Klokken mye. Så jeg er sulten nå. Og så kom jeg til det som jeg trodde var en by. Det var en ekstremt liten by. Men det var vel sin festival her, og nå prøver jeg å kjøpe mat på en festival. Og det var ikke sikkert om det gikk, for det må jo ha billett og sånt. Så nå skal jeg først prøve ett sted, og så skal jeg prøve et annet sted. Og så skal jeg prøve tredje sted, så det er spennende å se.